Nå glemte jeg sommeren, du har hatt en fin sommer også. Ja, veldig, veldig fin sommer. Jeg har jo spilt og sønget, vet du, så vi har koset oss og treffet på masse hyggelige folk og dansere. Så en perfekt sommer og høst har vi hatt. Og du reiser rundt? Jeg reiser rundt. Jeg reiser jo rundt med bandet mitt, vanligvis. Men så har jeg også noen enkeltspillinger som er bare på meg selv, da, så solo. Så... Sånn ble det etter koronaen startet, så ble det litt jobber med bare meg selv, ja. Så reiser litt rundt med både band, og det er jo hyggeligst da. Det er jo det jeg egentlig satser på. Reiser dere langt, Anne-Mette? Vi reiser Norge rundt, Norge på langs og på tvers, så vi er over hele Norges land, fra Lindesnes til Kirkenes. I kveld spiller du på? Bøndernes hus på Løten. Og jeg er jo her til Lødensing, så det synes jeg er veldig koselig, og mye folk, god stemning, og folk koser seg, ser det ut som. Ja, og jeg koser meg veldig. Anne-Mette, ja. Ha en strålende fin kveld, og kos deg videre med musikken din. Tusen hjertelig takk, det skal jeg gjøre. Ligg med deg. Takk skal du ha. Tusen hjertelig takk.